Kukamı bak. Birader. Kommer jeg så fort opp igjen, som du gjorde i stad? Ja. Bra. Nå må du kjøre litt, for nå kommer jo mye. Full fart! Nå er det full fart opp igjen. Sånn superfart igjen som du hadde i sted. Bra! Oi! Det er vel fin video, Linus? Sånn. Ta full fart nå igjen, som det var i sted. Full fart. Hvem er du her nå, Linus? Hvem er du her nå? Legger den her på YouTube. Skal du gjøre det? Ja. Ja, så kan alle se. Ja. Full fart!
Bra, Hvordan går det, da?